Første stigetrinn festes på nederste steinrekke. Det er viktig at steinene blir slipt. Dette for å unngå skader på steinen. Det er ikke nødvendig å etterstramme mutteret på stigetrinn for å tilfredsstille kravene. Det er viktig at innfesteskinnet er montert øverst på taket, helst mellom første og andre lekte fra toppen. Det settes krav til at stigetrinn skal feste til taket. Instruktør fester stigetrinn for hver rad han legger ned takstein.